tenker jeg egentlig å ha en dialog med eller action vår da, eller applikasjonen som vi har utviklet. Der jeg har tenkt å få informasjon om hva saldoen er på spillekontoen min. Om jeg har noen resultat fått fra tidligere spill, eller fra trekninger. Ja, også eventuelt kjøpe spill og spørre litt hva applikasjonen kan gi da. Ok Google, snakk med Norsk Tipping. Ok, jeg henter testversjonen av Norsk Tipping. Hei Varan, velkommen tilbake til Norsk Tipping. Hvis du lurer på hva du kan gjøre, spør om hjelp. Ellers bare si hva du vil spille. Hva kan du gjøre? Jeg kan kjøpe spill for deg og gi deg resultat fra spillene dine. Ellers kan jeg også sjekke saldo eller slette det jeg vet om deg. Hvor mye penger har jeg på spillekontoen min? Du har 20 kroner på spillekontoen din. Kan jeg hjelpe deg med noe annet? Ja, kjøp joker. Helt i orden. Vil du spille joker på onsdag eller lørdag? Lørdag. Flott, du har valgt joker lørdag. Det blir 20 kroner. Ønsker du å gjennomføre kjøpet? Ja. Da er kjøpet gjennomført. Jeg sender deg en kvittering på SMS. Lykke til, Varan. Du kan også få en påminnelse på SMS når denne trekningen er klar. Ønsker du det? Ja. Ok, da vil jeg sende deg SMS med varsel om trekning. Du kan be meg om å slutte å sende varsler hvis du ombestemmer deg. Kan jeg hjelpe deg med noe annet? Har jeg noe resultat? På siste trekning med Vikinglotto ble det dessverre ingen premie. Bedre lykke neste gang. Vil du levere Vikinglotto på nytt for 12 kroner? Nei. Ok, ha en fin dag videre, Varan.